Hello guys! I dag så tenkte jeg å ha en liten helgevlogg igjen. Og denne videoen i samarbeid med Tan Rebel, som jeg har brukt nå i over et år. Som jeg har tenkt til å vise dere litt mer etterpå, eller på min kveldsrutine, da jeg skal påføre Tan Rebel i ansiktet og på bryst. Men det får vi vente til i kveld. Nå skal jeg i hvert fall vise dere en haul, eller en pakke jeg har bestilt. Nyske, hvor er du? Og det her pakket her fra Shein, som jeg har bestilt selv. Og det her er cirka en måte siden jeg bestilte. Og jeg må også bare si det at Shein er ingen trygg side å bestille fra. Man får på en måte ikke bevist eller få et svar på om det er barnearbeid. Men det er i hvert fall fast fashion industri. Klærne fra Shein er ofte bestilt fra andre nettsider, sånn som AliExpress og Amazon. Og så har de på en måte kanskje fiksa bittelitt på de selv, eller bare solgt det rett videre liksom. Så det her er ting jeg liksom ikke var 100% klar over før jeg bestilte klær derfra. Men jeg fikk mer education, fikk mer kunnskap om det etter at jeg hadde bestilt. Men jeg tenkte i hvert fall å vise dere bare, for jeg vet det er veldig mange som liker Shein. Og det er jo ikke det, hva skal jeg si, det er ikke bevist at de driver med barnearbeid og sånne ting, men man kan jo sette et lite spørsmålstegn ved nettsiden, for de er ikke sikre sider, og man burde kanskje holde seg unna å bestille derfra. Ja, men nå har jeg den bare allerede bestilt, så nå kan jeg på en måte ikke gjøre så veldig mye med det, uten å bruke de klærne jeg har bestilt. Jeg tror vi bare åpner her. Her er innkjøpene. Ja, det her ble bestilt for cirka en måned siden. Her er i hvert fall et par solbriller. Så, jeg bestilte de her solbrillene, som er sykt populære. Med sånne her 90-talls... Altså, ser ikke litt ut som en sånn 90-talls babe nå. Med den her genseren også, som ser litt sånn 90-talls ut. Hallo? Hallo? Jeg synes de her solbrillene var veldig kule. Det er jo veldig kule ting fra Shein. Det er jo det som er synd. Det er veldig billig. Vi går over på neste. Her er det bare en sånn her singlet. Sånn sømmer-korsett-singlet. Er det ikke det man kan kalle det? På en måte. Hvor de har sånn sømmer. Det ser i hvert fall sånn ut. Greia er det at kvaliteten på tøyet er ganske ok. Det er ikke noe sånn superbillig. Og det er ikke superbillig. Bra heller, men det er sånn akkurat passe egentlig. Her har jeg bestilt en sånn slags mesh-aktig singlet, som ser egentlig bare sånn her ut, som er super populær. Den var ikke så gjennomsiktig som jeg trodde den skulle være, så det var jo ålreit. Veldig sånn stretchy og mykt stoff, passer jo til de solbrillene. Ok, jeg bestilte den her zebra-buksa. Den ser sånn her ut, som er sånn brunaktig. Jeg bestilte den ekstra small, fordi det er ikke noe å stille på, da tar ikke jeg sjanse på at small er for stor. Så ja, det er sånn... Det er bare dritkule bukser, egentlig. Jeg synes at det er kult med litt sånn... Litt mer sånn mønster og litt kult. Jeg synes det er kult. Jeg har mye brune ting jeg kan style den buksa her med. Men det her er veldig dårlig kvalitet. Her er det veldig gjennomsiktig, jeg er ganske sikker på. I det stoffet her. Veldig tynt, veldig billig. Åh, jeg tror det her er en Bratz. Åh, yay! Men det står ikke Bratz, det står Honey! Så det her er på en måte en sånn Bratz. Singlet, eller sånn halter neck crop top ting. Hvor det er paljetter hvor det står honey. Og det her er så 90s. Altså, jeg vet ikke hva jeg skal forklare meg, men det her er så sinnssykt 90s. De her og de brillene, og bare sånn en annen... Nei, kanskje litt sånn her hår også. De hadde jo sånn blow dry look på denne tallet også. Men herregud, og den passer jo med den. Altså, det passer perfekt med den buksa her. Jeg har bestilt et til par solbriller. Jeg har bestilt de samme, bare i en annen farge da, eller? Nei, nei, kun brun, og den her er sånn ombre, litt lysere på en måte. Den her var veldig fucka på nese. Jeg aner ikke, men kule var de i hvert fall. Så de ene er litt sånn mer rosa enn de andre. Hvorfor bestilte jeg to par? De er seriøst klin like. Ok, her har jeg bestilt en slags kordfløyelbukse, bare at det her ikke er kordfløyel i det hele tatt. Eller veldig dårlig i hvert fall. Men det er en sånn her. Ser ut som at den passer rundt livet. Og jeg tror egentlig den her var fin, fordi at det er et helt ok materiale. Det er ganske tynt til liksom å være kordfløyel, men jeg tror kanskje det kan henge fint, selv om. Hva er det for et tema som går igjen her da? Brunt. Dette er det siste klesplagget. Det er en sånn her singlet med zebra på. Veldig søt. Det er den jo, men jeg tror ikke den her passer til puppene mine. Så har jeg to pakker med ringer her også. Jeg vet ikke
ikke hvorfor. Jeg tror jeg bestilte den kun for å få med den ringen her. Men den passet ikke engang. Veldig billige ringer. Ekstremt dårlig, dårligere enn Wish. Så jeg bestilte de her da. Så det er sånne her ringer. De er veldig billige. De her også, det er veldig plastikk på de. Er alle i samme størrelse, eller? Ja, det ser ut som at de fleste er samme størrelse, bortsett fra én som man kan, vet ikke hva. Sånn her ser de ut. Jeg synes de er veldig kule da, det gjør jeg jo. Jeg elsker jo sånne her ringer. Det er jo veldig fett, veldig tullete. Det var egentlig det jeg har kjøpt fra Shein. Jeg tror ikke jeg kommer til å bestille fra dem igjen, for å være helt ærlig. Fordi jeg er ikke sikker på nettsiden om de gjør ting etter loven. Men i hvert fall, nå er klokka 1:30. Jeg tenkte at jeg skulle ta litt bilder i dag, kanskje. Sånn som jeg først har liksom sminket meg og fikset håret mitt og kledde meg. Så ja, jeg bare er ikke så fan av sminket meg i dag. Jeg har en ganske dårlig periode med sminke, for å være ærlig. I hvert fall, vi snakkes når det skjer noe. Ok, nå er det søndag morgen. Klokka er 11 eller noe. Snart 11. Jeg tenkte at jeg skulle ta på Tanravel nå, fordi i går... Ja, fordi i går så ble det veldig sent. Jeg dro til mamma og pappa spiste taco, og jeg dro til Rea og spiste... Faen, jeg klør meg nesa nå, sorry. Men ja, det er ikke så mye å tenke på. Jeg skal i hvert fall ta på Tanravel i dag. Nå har jeg vært så heldig å ha fått Tanravel Bomb. Ok, så fargen jeg skal bruke på Tanravel i dag er Luxury Dark. Jeg har nå to maskiner, men jeg bruker opp. Jeg bruker opp den jeg har hatt ganske lenge, og den ser sånn ut, og så bare kommer det ut produktet her som spray tan. Så nå skal jeg bare fylle opp, sånn at den er helt full. Jeg liker at den skal være helt full hver gang jeg påfører. Så da påfører jeg produkt oppi her, til den er full. Først så tenkte jeg at jeg skulle påføre en eller to runder med den her, og så etter det skal jeg vise dere hvordan jeg bruker det til å konturere og lage fregner. Men jeg vil liksom ha litt farge i ansiktet mitt. Jeg har skrubba huden, jeg har eksfoliert den, jeg har påført dagkremene mine, altså morgenrutinen. Jeg har latt den trekke inn i en time eller noe. Så skal jeg påføre Tanravel. Jeg kan si litt sånn viktige ting da med Tanravel, og det er det. Når du først bruker den, når du først får Tanravel i posten, så må du lade den minst 2 timer før bruk. Og så fyller du på slik som jeg viste, at du fyller den full hver gang du skal påføre. Og påføre på ren hud, og gjerne eksfoliert. Man skal spraye fra 1 til 2 minutter, og det kan virke veldig lenge, men det er egentlig ikke så lenge. Og man kan ta flere lag om man vil det, fordi den stopper av seg selv etter 45 sekunder. Og så er det veldig viktig at dere ikke påfører andre produkter på huden etter du har påført Tanravel før en time etter. Så jeg påfører den 10-15 cm under ansiktet. Sakte og rolige bevegelser. Og det føles som at jeg er på et spa når jeg gjør det her, liksom. Og det lukter så godt i tillegg. Det lukter liksom ikke typisk sånn selvbruning eller spray tan. Åh, jeg skulle shave ansiktet i dag, det glemte jeg. Altså, du ser allerede etter ett lag at jeg allerede har blitt brunere, og det jeg liker veldig, veldig, veldig godt med spesielt luxury tan fargen er det at det ser ut som at jeg har vært i syden. Det er liksom samme brennene. Nå tenkte jeg å gå inn på denne beauty hack-delen. Nå er jeg allerede ganske brun. Men jeg tenkte det å lage for eksempel contour, fregner. For jeg har naturlig fregner, men det synes ikke så godt nå som det er vinteren, hvor jeg ikke får så mye sol på meg. Contour. Da plasserer man egentlig bare mye nærmere ansiktet, og så tar man der man vil ha en skygge. Så her, her og her. Da går vi videre til fregner. Påfører, altså gjør sånn her på denne stipplingbørsten, og så påfører jeg det som fregner. Så jeg bare gjør litt sånn, og så gjør jeg bare sånn her. Dette er den måten jeg har funnet ut av at egentlig funker best for meg da. Dere kan se det, men det skaper liksom disse bittesmå fregnene da. Så sånn her ser jeg ut rett etter jeg har påført. Ta-da! Her har jeg bare vist dere hvordan jeg har gjort det. Noen tips og triks. Jeg har vært veldig fornøyd med Tanravel. Jeg har brukt det i over et år nå, og jeg er veldig fornøyd. Det var faktisk venninna mi som tipset meg om det første gang. Så yes, da snakkes vi egentlig når jeg skal gjøre noe. Jeg skal i en bursdag, utebursdag etterpå. Hjem til vennen min. Går det bra? Går det bra? Se på oss
da, så fine vi to. Hei, pinnen min. Ja, så fin. Ja, hva er det for noe kamera? Å, så deilig å lukte på. Nei, nå er klokka 8. Jeg har kommet hjem. Jeg har vært i både bursdag til kusina mi, og så har pappa og jeg kjørt en roadtrip, og så spiste jeg middag der, og så nå er jeg her. Jeg er tan. Ikke sant, jeg er tan? Og så må jeg bare minne dere på rabattkoden min Amalie20 for 20% avslag i en hel uke. På Tan Rebel. Altså, jeg føler meg som en 12-årig gutt i liksom oversized t-skjorte og baggy jeans, men det er sånn jeg liker det. Jeg er egentlig en 12-årig gammel gutt inni knoppen. Så, som du ser, så er jeg ganske tan, og jeg må bare si det at med en gang, det her er ikke noe jeg vil at folk skal på en måte tenke at jeg må være brun for å være pen. Det er ikke det jeg mener i det hele tatt. Men hvis man føler seg mer komfortabel av å være litt mer brun, så er Tan Rebel en fin måte å gjøre det på. Jeg tenkte å vise dere bildet her, før og etter. Applikering. Og det som er veldig fint med Tan Rebel er det at det inneholder vitamin C og aloe vera. Så jeg tenkte egentlig nå å bare redigere på denne videoen. Det ble jo ikke en sånn veldig spennende vlogg dessverre. Jeg vil også si det at jeg synes jeg vil gi dere masse skryt for at dere i det hele tatt kommer gjennom de dagene som er nå. Det er en møkka hver dag, og dette viruset tar liksom aldri slutt, føler jeg. Vi er ganske lei av det nå. Ok, vi har hørt hva du har å si, hold kjeft liksom. Så jeg vil bare gi dere et stort kyss på pannet fra meg til alle dere der hjemme som holder ut. Og jeg vet at det er mange som ikke har det bra hjemme, som er nødt til å være hjemme. Jeg vet at det er veldig mange som ikke liker nettstudier, som ikke får noe ut av det, ikke lærer. Jeg vet at det er veldig mange som trenger nærkontakter ved å være med venner. Jeg vet at det er veldig mange i 20-årene som gjerne vil feste, sånn som meg, og liksom være, leve som en 20-åring. Vi er så flinke, og jeg er så stolt av dere alle sammen. Jeg vet at dere er drittlei å høre på den moral speechen her, men jeg vil bare si det, fordi at vi alle som bidrar til denne dugnaden, eller den nye hverdagen egentlig, er med på å fjerne dette viruset også. Vi hjelper alle hverandre, og jeg synes det er så fint å se at man kan holde sammen i denne tiden her. Og så vil jeg også si det at selv om jeg vet at mange av dere bare vil forsvare meg ved å svare haterne, så ikke synk på samme nivå selv. Ikke skriv at personen er stygg fordi den skrev noe stygt til meg, eller ikke ta igjen med samme mynt, da er dere dessverre ikke noe bedre selv. Altså, det beste er egentlig å rapportere de kommentarene som er slemme, eller si fra på en ordentlig og saklig måte at dette er ikke greit. Ah, this moral speech though! Vet du hva? Jeg er så sliten nå. Så det jeg har tenkt nå er å gjøre skincare med, of course, Icon Beauty-produktene, men jeg tenker å bare sette på podcast og bruke god tid på det, og så får jeg la dere heller få se det i en annen vlogg. Men i hvert fall tusen takk for den enorme støtten jeg får av dere hver eneste dag. Jeg setter så pris på dere, og jeg er så heldig som har så flotte følgere som dere. Tenker jeg vil egentlig bare ses i min neste video. Husk rabattkoden min Amalie20 for 20% avslag hos Tan Rebel i en uke. Og så ses vi egentlig bare i min neste video. I love you!